Ja, men det er så veldig mye. Prøv å ordne en selfie med han nye statsministeren i England også. Hei, dette Anniken. Og nå tenkte jeg, jeg litt sånn provosert av alle menn og mannfolk som får så mye tips om dating og slikt på interweben. Så nå tenkte jeg som utenriksminister å legge ut litt tips hvordan jeg får alle selfiene med alle statslederne der ute. Først og fremst så kan jeg fortelle om Lavrov, utenriksministeren for Russland. Han en skikkelig mannskris. Det som jeg gjorde, det å spille på egoet til alle menn. Da gikk jeg opp litt sent på kvelden, da han hadde drukket litt, drukket på seg litt ølbriller, og så sier jeg ut som å spille på egoet hans. Så sier jeg, heisan, er du ute etter den heiteste natta i ditt liv? Så tror du pokker ikke den mannskrisen svarte, nei. Men da bruker jeg det som omvendt psykologi, så sier jeg, ja, men så flott, da kan du bli med meg hjem.